Och detta är? Detta är makroner och choklad. Som du har köpt. Ja. Ja. Mm. Mm. Men Emil, ärligt talat, makroner kan kanske virka som en terskel och tre över, men det är väldigt enkelt att laga om du följer en god uppskrift. Detta blir för sant. Vad gör vi nu? Nu lägger vi det ut. Lägger det ut. Nok en gång lite sån freestyle och vi lägger den stygge sidan ned. Faller detta i smak, tror du? Jeg tror de kommer til å skjønne at dette ikke er bra, gutt, så jeg tror jeg bare skal være ærlig på den. Ja, sikkert du. Come clean about that one, liksom. Liksom, ja. Sånn. Ja. Over. Veldig raffinert. Ja. Er ikke det litt kult? Veldig. Ja, det er nesten morsomt hvordan du liksom prøver å anrette dette som en dessert. Altså, vær nå ærlig. Du har kjøpt makroner, du har kjøpt sjokolade. Legg makronene på ett fat, legg en bunke med sjokolade på et annet, og så kan man bare spise det man ønsker, ikke prøve å pynte like. Ja. Da. Oh my god. Kommer det noen makroner på bordet? Oh. Makron i forskjellige smaker. Og så fargerik. Med sjokolade. Ja, det er dessert, sjokolade og makroner. Jeg elsker makroner. Mm, det er bra. Men jeg må lage meg selv. Hva tror du? Nei. Nei. Hvis jeg kjøpte og betalt. Men har du laget sjokoladen? Den er laget faktisk. Ja, men har du det? Nei, nei. Hallå! Er det innenfor å kjøpe ferdig dessert, Karina? Altså, du kan jo ikke bare kjøpe noen makroner og noen sjokolade og slenge opp på et fat. Nei, nei, det er 4 cm. Ja, ikke sant? Det... Der ble jeg utrolig skuffet. Ja. Det gikk jo ikke så bra. Jeg vil ikke smake det. Det skal bli suppe, da. Jeg vet ikke om jeg har en kjele, så det ikke spruter svært. Sånn, skal vi se. Hvordan går det, Eilir? Hvordan går det? Altså, det er jo en slags suppe nå. En slags? Men det er kanskje ikke helt det... Jeg trodde det skulle være. Jeg trodde det alltid skulle bli mos, da. Ja, jeg tror faktisk de fleste forventer litt mer mos, også jeg. Men da bruker man gjerne en stavmikser. Og det du har der sånn, er ikke en stavmikser. Det er en mixmaster. Det er noe helt annet. Kanten er mye bedre kald. Men han ser jo... Ja, vi prøver. Du prøver. Jeg skal bare smake på den nå, etter at den er blitt kald, og så se om jeg skal tilsette med mer greier. Ja, fornuftig. Hva tenker du nå, da? Jeg tenker at det er bare vann med slappe grønnsaker oppi. Så jeg burde hatt noe mer smak. Jeg skal prøve litt mer med eddik og salt og pepper. Ok, ja. Du får forhåpentligvis litt mer smak på den, i hvert fall. Så bra. Nå da? Ja, det er bedre. Kanskje litt tydelig eddiksmak. Det får bare gå. Det smakte ganske godt. Det smakte godt? Det ble greit. Ja. Så jeg tar og legger opp til gjestene. Ja. Jeg har valgt en litt krevende meny, så jeg håper at de har en viss forståelse for at det ikke er noe gourmetkokk, men at de i hvert fall spiser det. Jeg tror ikke de vil like det. Nei, det ser jo ikke så ille ut. Jeg liker det. Nei. Det ser jo sunt ut, da. Ja, det er bra. Og det er bra. Ja. Da skal det serveres sunn og fresk grønnsakssuppe. Mm-hmm. Gazpacho fra Spania. Ja. Så håper jeg de liker det. Lykke til. Altså, sunt, klart det er sunt, grønnsaker er sunt, men oppvaskvann er jo ikke noe du har lyst til å spise, og det ser jo dessverre litt sånn ut. Så her må du jobbe rett og slett litt mer med, ja, kanskje en stavmikser neste gang, da. Ja, her kommer det noe i dype tallerker. Ja. Oi! Dette ser ut som suppe. Kald suppe. Ja. Oi! Ja, det er uvant. Det er Spania. Jeg spiser suppe til lunsj hver dag, jeg. Men denne suppen får Carl altså servert i middag, gazpacho. Gazpacho. Hva du kalte det? Gazpacho. Gazpacho. Stemmer. Det er riktig? Ja. Altså kald... Er det en tomatsuppe? Ja, det er vel egentlig det, med litt forskjellige grønnsaker i. Men hovedingrediensen er tomat. Har du laget fra grunnen, da? Ja, jeg har det. Du har det? Ja, ja. Og så
Skal du egentlig bruke en sånn blender, er det der? Ja. Most, ja, igjen, så du ikke skal kunne se at, oi, der er agurken. Så egentlig, så du skulle ikke sett det her nå. Nei. Du skulle bare sett suppa. Ja. Men altså, da har du kreert noe nytt. Du må se det på den måten der. Ny vri. Smaken er jo den samme. Ja. Hvordan smakte gazpachoen, Lili? Det var det merkeligste gazpachoen jeg har spist. Ja vel. Han gjorde så godt han kunne, men her var det en katastrofe som ikke var til å unngå ved at man ikke hadde tilgjengelig det man trengte. Hva gjør du nå, Maria? Du, nå driver jeg an etter denne havrelunch-sorbet-tingen som vi har laget. Som jeg har planlagt. Over lenge tid. Du, er sorbeten det røde jeg skimter i bakgrunnen der? Ja, jeg vet. Vi får se her da. Han er jo ganske løs da. Men han er jo fortsatt liksom fyldig. Ja, du synes det? Han har stått i kjøleskapet en stund. Ja. Ja, det er helt klart at den har stått i kjøleskapet en stund. Og den har stått en stund for lenge i kjøleskapet, for dette er mer smoothie enn sorbet. Det er veldig lett ting å lage da. Ja, spennende. Ja, jeg fikk sånn 17. mai-følelse. Så vidt, litt rødt og litt blått. Og hva for slags grønt legges på her da? Mynteblad. Lekkert. Sånn. Det var prikken over igjen, og da kan jeg egentlig bare ta med disse opp til gjestene. Lykke til. Konsistensen på den havregrøten er tung og kompakt, og når du skal prøve å få det i glassene, så griser det veldig på kanten, så du ser sporene nedover hele glasset, som gjør at det ser lite tillitsvekkende ut. Og så er det da sorbeten som er litt for laus, og ja, nei, her snubler du, Maria. Sorry. Her, folkens. Oi! Da er desserten på bordet havrelunch. Nå er jeg spent. Oi, han var jo god. Ja, det var han. Jeg synes det var digg. Ja, var desserten digg, Adam? Åh, desserten vi fikk var altså en av de verste desserten jeg har fått i hele mitt liv. Såpass. Var det? Ja, fyttekatta, det var grusomt. Det føles som å spise sånn kaldt katteoppkast. Jeg har aldri smakt. Andreas har pisket ny krem, blandet den med risgrøten, er ferdig med det som ligner en riskrem. Der. Det var god riskrem, det. Hvorfor er den gul? Nei, si det. Kanskje det er årstiden. Har du smakt? Jeg kan smake på den nå. Såpass, ja. Var den god? Var den dårlig? Ja, hvordan var den, Andreas? Går det bra, Andreas? Jeg prøvde i hvert fall. Ja. Ja. Og det kan ingen ta fra deg. Ingen vet hva han kan før han har prøvd. Sånn. I kjøleskapet til Andreas Haukeland på Nesjnes holder kokken skjær på og tar ut bollen med dessert. Du, nå har den jo stivnet litt. Så riskremen hadde gått av litt tid i kjøleskapet? Nei, kanskje ikke så gøy. Jo, det tror jeg er ganske gærent. Ja, vi får se. Se hvordan det blir. Ja, ja. Vi tar ingen sorgere på forskudd. Nam. Ja. Dette blir mer suppe enn krem, så da trenger jeg i hvert fall ikke saus, da. Ja, du dropper sausen, altså? Ja, jeg skal putte suppe opp i suppe. Det blir bare tull. Nei, jeg ser poenget, for du får to helt like konsistenser. Men med en fersk, deilig bringebærsaus eller lignende, så får du i hvert fall litt smak i dette. Litt sånn pregløse landskapet. Da er desserten klar for å serveres. Så bra. Denne kommer jeg til å få kjeft for. Nei, jeg vet ikke om du kommer til å få kjeft. Det er jo veldig opptatt av mennesker du har til bords. Men dette fører seg inn på samme nivå som de andre rettene. Ordentlig langt nede. Den røde tråden er komplett. Da er det tid for dessert. Wow. I dag er det riskrem som er servert. Til dessert serverer Andreas riskrem med mandel. Den var god. Du likte desserten, Gunilla? Jag älskade inte efterrätten. Nej, väl. Det var verkligen gott det här. Du, ja. Nu ska vi ha karamellpudding. Nu är jag spänd. Och jag är sannsynligvis lika spänd som dig, för detta är ju då mormors hjemmelagde karamellpudding. Ja. Dette her har jeg ikke tro på. Forsiktig når du snur den. Å, deilig.
Ja! Fornøyd? Den er ikke like fin som mormoren min sin. Lukter den godt? Men den lukter ikke så halvgærent. Nei, halvgærent er bra. Og smaker helt gærent. Dette er ikke mormors hjemmelagde karamellpudding. Nei. Såpass ærlig må jeg være. Ja. Vi har jo hatt det jævlig hyggelig i dag. Så men det hyggelig. Der er ikke bra, altså. Og så bare oppfordrer jeg til å ta mye krem. Skal vi se om jeg klarer å bære det, Grena? Sånn. Det blir bra. Takk. Tusen takk. Men Erik, også du skjønner at du lurer ingen med det trikset der sånn. Det er bare å legge kortene på bordet og si «Den her karamellpuddingen er bare å kassere». Løp til kiosken, kjøp noe smågodt. Ok, folkens. Nå er det altså da hjemmelaget karamellpudding. Mormors hjemmelaget karamellpudding. Den er ikke helt lik sånn som jeg pleier å få den her. Men vi gir et forsøk. Gjør vi ikke det? Er det første gangen du har laget? Det er første gangen jeg har laget. Sånn skal jeg da ute. Sånn kan det også se ut. Til dessert serveres altså hjemmelaget karamellpudding. Det var ikke så verst, altså. Det var ikke det? Nei, det var ikke så verst, altså. Men den har ikke helt den der... Nei. Den tror jeg ikke var så god. Da skal det være litt sånn hardt. Du får smake den selv, og så ser man om det smaker sånn som mor. Ja, det kan jeg fortelle deg at den ikke er, men... Men det var... Faen. Det så jeg da den ramlet ut av den formen. Nei, men selve karamellpuddingen var egentlig greien. Altså, nå jeg spytter litt i randet. Så den var ikke så verst likevel, altså? Da skulle jo være kveldens høydepunkt, for jeg hadde gledet meg så sykt masse til å ete karamellpudding. Og så ble jo den smaken veldig spesiell, altså. Den var det, ja. Hvor gale kan det gå med karamellpudding? Tydeligvis ganske. Mm.